Med en nydelig tur til et vakkert, vakkert sted I Europa, som jeg har vært en gang selv. Du har ikke vært der, nemlig Malta. Ja, nei, jeg har ikke vært der, men det var det en av mine følgere som hadde vært, og han var veldig observant. Skulle kaste søppel på Malta. Da merket jeg en liten klistermerke på søppelbøtta, hvor det sto, denne søppelbøtta finansiert av Norge. Ja, det all propps til den fyren som har sendt det bildet der, altså. Ja, jeg får så mange tips av den typen der. Vær observant. Ja. Du må varsle meg når dere ser sløsing rundt omkring internasjonalt. Men hva sjukt det som har skjedd her? Altså, vi har sponset søppelbøtter på Malta. Her, hvordan har dette gått til? Det her jo en del av det som kalles EØS-midlene. Som hänger lite samman med det att vi är med I EØS. Det är inte en kontingent, det är en slags frivillig stötte för att vi ska stötta Östeuropa. Vi ska hjälpa liksom svaga fattiga östeuropeiska land med 10 000 av små projekt då. Och ett av de projekten var att vi skulle hjälpa folk på Malta med ha söppelbötter. Ja. Den der ordningen med EØS-midlene, det var jo noe som var på en måte Vedum sin sak som han elsket å snakke om før, altså før han var I regjering selv. Ja. Brukte mye tid på å latterliggjøre det at den Solberg-regjeringen ga milliarder til landene I Østeuropa, både fordi det er på en måte ikke de landene du vanligvis skulle forvente med at det trenger nødhjelp. Ja. Altså Malta, jeg sjekket, Malta nå har bedre kjøpekraft enn land som Sverige og Frankrike og Kanada, for eksempel. Mm. Så det er ikke et fattig land. Det den ene tingen. Det andre tingen bare hvor mye penger som gis I veldig rare ting. Han Vedum gjorde et stort nummer ut av de hadde betalt for noen fuglekasser I Litauen, tror jeg. Så de fuglekassene hadde vel kostet 1 000 kroner per stykk. Mens Vedum da sa at ja, men snekkeren på nabogården hos meg kan lage de her for 100 kroner. Det var kjempebra poeng, og her går det milliarder I hvert år. Mens nå når da Vedum I regjering selv, da gir de jo enda mer. Men nå det tema helt borte nå. Jeg får så inntrykk av det. Det ingen som helt har kontrollen. Ingen som har helt av oversikten. Det for mye penger, det for mange prosjekter. Det helt umulig å ha en full oversikt og kontroll. At det det der eksperimentet vi snakket om et sted. Byen helt på så riv ned alle skiltene, departementen og støtteordninger og budsjett. Byen helt fra scratch og bygge alt opp igjen på nytt igjen. Og så se, hvis det et morsomt tankeeksperiment da. La seg sikkert ikke gjøre, men det jo ikke, det ikke noen annen måte å få bukt på. For det eneste måte, du finner sånn, oi, vi har støttet litt der med fuglekasser, ja, vi har søppelkasser på Malta, ok, da endrer vi det. Men det liksom en av, som du sier, 10 000 sløsesaker som bare aldri kommer til å bli belyst eller problematisert. Ja, sånn det. Og hver gang jeg snakker om de EØS-midlene, og det kommer til å skje I kommentarfeltet, som dere kan se ved siden av klippet her også, da kommer det alltid masse folk som sier at ja, men det verdt det for oss å betale disse pengene, for da får vi lov til å være med I EØS og oppleve frihandel. Men jeg har sjekket litt opp I det, og jeg tror ikke det finnes noe annet eksempel I verden at et land har overført penger til et annet land for å få være med på frihandel. Så det flott å få være med på en frihandelsavtale, det flott det, men man trenger ikke å betale penger for det. På en måte et bevis for det jo at Malta betaler jo ikke penger til oss for å forhandle med oss. Vi må betale penger til Malta, men vi er bare så vant til det at liksom, vi den der ene personen I vennegjengen som veldig rik og som blir kanskje rakket ned på litt, som blir presset til å en I vennegjengen som blir presset til å spandere øl på alle andre liksom, når vi ute på byen. Men det godtar vi da, fordi ja, vi så snille og vi har så mye penger. Vi så heldige. Ja. Men altså, det jo sprøtt å tenke på også at det sitter folk som har som jobb da, å allokere denne fuglekassa til Litauen, som på en måte enten kommer på og eller godkjenner at denne søppelbøtter I Malta, det kan vi være med å spytte penger I. Mm. Det sitter mennesker fullt vitende I systemet og avgjør disse tingene her. Vel vitende at dette her må bare, altså, hvor sykt det ikke det de holder på med, og det de
en del av, hvis det helt tatt mulig å se det fra innsiden av, jeg vet ikke. Mm. Og liksom, på en måte tross alt, en søppelbøtte har i alle fall en funksjon da. Du får jo rydda unna litt søppel. Men det er liksom sånn, det er så ovenfra nedholdning. Tror ikke vi på at Malta hadde klart å satt opp sine egne søpplebøtter. Det er sikkert mer rent og pent i gamlebyen i Valletta enn det der i Oslo og Bergen. Liksom. Og ikke nok med det, så er det, det er en signatur på søpplebøtta at her har Norge vært med å gjøre Malta til et litt renere sted. Altså, hva er det? Hva er det vi får? Ja. Det er så absurd på mange måter at det er sånn, ok, skal det her gjøre oss flaue, eller skal vi gjøre oss stolte når vi kommer til Malta og ser vårt eget flagg på søppelbøtta? Ja, jeg vet ikke. Faen, altså. Men ja, Malta er et lite land. Det er ikke de som mottar mest penger. De har også riktig nok mottatt penger for en sånn teaterforestilling, hvor det var en omskrivning av eventyret Keiserens nye klær. Det skulle omskrives de moderne antirasistisk ånd. Jeg synes det var veldig fint teaterstykke i utgangspunktet. Men ja, la oss ikke bruke tid på det. Nå skal jeg bare skissere dybden av tøv her, liksom. Nei, skal vi gå til spørsmålet da? Ja, la oss ta det som vi kunne nesten... Det er ikke kødd engang. Vi kunne hatt en egen episode, for eksempel, med EØS-midler. Altså bare som på resten å ha 2 timer og vi bare går gjennom, dette er de topp 10 villeste EØS-midlene som spres rundt til forskjellige steder i Europa. Ja, ja det er helt absolutt. Og de har en database, veldig fin nettside, hvor du kan søke. Og du kan finne på, liksom, jeg sitter og finner på, hva er det teiteste tingene man kan lage saker om? Og så søker du på det ordet, og så får du 100 treff. Påskegg. Ja, ja, ja. For eksempel, apropos det der med fuglekasser, det så Vedum la ut et eksempel med fuglekasser, så bare søkte jeg på birds. Mm. Fikk sånn 70 treff. Det var, sånn, det var organisert tur for at man skulle gå på vandring i Slovakia for å titte på sjeldne fugler. Mm. Det var masse greier. Det var i Romania, så hadde jeg arrangert en egen festival, Gjøkens dag. Du, hadde ikke det vært kult om vi hadde dratt til Gjøkens dagfeiring i Romania neste? Norsk. For det var en sånn bakhistorie om at ungdommen i den der lille landsbyen, jeg tror det var Branesti i Romania, de syntes det greiene der var jævlig kjipt og dølt, og ingen som gadd å stille opp i de feiringene. Og her kommer norske byråkrater. Sånn, det skal vi ikke ha noe av. Dette må vi holde i. Her må vi pumpe inn millioner, og da hadde de liksom fått masse penger til å lage en sånn nye gjøk-kostymer. Okay. Det er en gammel sak, da. Det har vært morsomt å reise dit. Og, ja. Det er noe, hvis vi nå får en luksusfellen for offentlig sektor, så... Det hadde jeg kjempet for. En av episoden der måtte ha vært å reise til Romania på Gjøkens dag. Ja, det er... Jeg skal ikke se bort fra det at VVU-budsjettet, hvis det her fortsetter i samme god stime, og påskekalender, håper jeg si påsken du tar av, så har vi... Det er penger her, altså. Vi skal greie, så har vi jo fritt ord, og vi har diverse støtteordninger. Ja, det er så, altså, innenfor medieverden, og det er jo fint det, altså, for alle som har lyst til å lage dokumentarer eller skrive bøker, fagbøker, altså, det er jo uendelig mange støtteordninger og stiftelser og alt mulig og sånt. Ja. Og det er mye, altså, det er jo sånn, det er ingen grunn til å sitte og kritisere eller liksom, for sånn private stiftelser da, eller sånn private støtteordninger og sånt da, men det er jo sånn bare ofte jeg kan se for meg sånn, selv der så er det sånn der, hvorfor, hva er det vi egentlig deler ut penger til her nå, så bare sånn, hva skal de menneskene, jeg hørte om helt sånn sykt nå i NRK Scoop, jeg tror det var Scoop. Mm. Altså ta med klippet, altså med forbehold her, at det kanskje ikke var Scoop, men i hvert fall, jeg vet ikke om Scoop er, det er private penger eller offentlig, jeg vet faktisk ikke, vet du det? Nei, det er jeg ikke sikker på. Uansett da. De deler ut en del priser for journalistikk. Ja, og så er det en sånn støtteordning for å reise for journalister og litt sånn type, altså jeg aner ikke hvor de pengene er fra, samme faen. Det var en som hadde fått støtte i P3, som tidligere DJ og musiker, synes jeg det her er helt sykt. Men altså, det er mulig, tydeligvis mulig å få støtte til alt da, om det er privat eller offentlig regi, men denne her medarbeideren i P3 hadde fått
støtte til DJ-kurs på Ibiza. Well done, fy faen, det sånn der. Hva gjør du her nede? Nei, jeg på DJ-kurs på Ibiza. Ja, det bra jobba, sier jeg bare. Ja, nei, det mye. Jeg så også Universitetet i Agder, de hadde kurs i, ja, du fikk jo vekttall, du fikk poeng for å reise på, faen, hvor var det? Var det på Mallorca? Eller noe sånt? De hadde en sånn liten Universitetet i Agder hadde en liten småbruk på Mallorca, eller en tilsvarende øy, hvor du kunne få poeng for å lage mat. Du kunne lære deg å liksom, lage salater med oliven og fetaost og greier. Og en del ekskursjoner og litt vin og kose seg litt. Fader, ass. Det der, du kunne fylle podcaster og bøker med sånn støtte som du ville. Du fann i NRK, herregud, det var jo, dette her var jeg med på og så galskapen, og jeg var første til å melde meg på da. Når jeg jobbet i NRK, jeg var ikke noe mer enn moralsk enn andre. Jeg ble med på det som kunne være av, jeg hadde sånne støtteordninger og turer og hva faen meldte meg på. Det som er sykt, dette tror jeg ingen som er utenfor NRK så vet om, men allmennkringkasterne rundt omkring i Europa, så jeg tror nesten alle har noe. Altså selv sånne land som ikke har noe store, det er ikke NRK i alle europeiske land, men det er jo noen statskanaler som kanskje har mindre budsjetter og alt mulig sånt. Det er masse allmennkringkaster rundt omkring i Europa, og de har hvert år samles de, EBU som det heter, som er jo da, du ser på sånne der idrettsarrangementer, så kommer ofte EBU-logoen opp da. Mm. Det er sånn samarbeidsprosjekter hvor kringkasterne går sammen. Så for å feire liksom samholdet i EBU da, og styrke samholdet nesten som en sånn teambuildingsgreie, så hvert år, og jeg vet ikke om de gjør det fortsatt, jeg var med på dette her 3-4 år på rad, dette er helt sykt, så arrangerer EBU OL for allmennkringkasterne i Europa. idrettsarrangement. Så NRK sender jo da 4-5 stykker som skal sykle, og da snakker vi deilige destinasjoner rundt omkring i Europa. Vi var i Toskana det ene året. Jeg var med på fotballlaget på 7-8 stykker, så vi spilte fotball mot andre allmennkringkastere et par matcher for dagen, bodde i Toskana, spiste og drakk gratis i en hel uke og vi er borte fra jobb en hel uke på lønn. NRK sender et sted mellom 10 og 30 folk ned dit, i hvert fall det jeg var med. Det er sykkel, det er boccia. Jeg tror det var boccia. En liten form av det var boccia. I hvert fall sykling, fotball. Er det mulig å google dette her da? EBU, Olympics, nei, det kommer jo ikke opp. Dette er så internt som det her. Det finnes vel ikke. Og så var det, andre ting kan det ha vært der da. Sånne sommervennlige, så var det et slags sommer-OL da. For EBU, og vet du hva? Fy faen, jeg tror faktisk de har vinter-OL, ja. Jeg tror EBU har sommer-OL og vinter-OL for allmennkringkastere. Og da er det jo alpint, da, sånn ski, og det var ikke så populært. Det var litt mer populært å dra sørover, sånn Toskana, Barcelona, masse sånn sydlige destinasjoner. Jeg tror også Syd-Frankrike er det helt nydelig å sykle og sånt. Ja. Så allmennkringkasterne, NRK inkludert, og svensker, og du møtte jo svensker og dansker, og de samme personene møter hverandre år etter år, ja, og du bare drar da på lønna ferie, mer eller mindre, i NRKs regi, og konkurrerer da. Dette er helt sjukt at jeg har glemt at jeg var med på. Oi. Ja, og det er en bra sak. Det er en velferdsgreie, og det er ingen ledere som sier nei til at medarbeidere har lyst til. Det er ikke noe, hvis Fredrik Solo har lyst til å være med på det, så er det sånn, ja, får vel ta en uke fri fra debatten da. Ja, det er sånne ting som er så morsomt å sette opp mot den der fortvilelsen som dukker opp når det snakkes om at man kanskje må kutte et par årsverk i NRK, det er jo hele tiden det altså. Som da egentlig er at ja, vi ønsket å ansette 100, men så får vi bare ansatt 80, så kaller du det at da sparker du 20 liksom, men ja. Men liksom, så kan man si sånn, ja, det er tøysesummer, men det er små summer og alt mulig sånt. Jeg er ganske sikker på om det er BUE som koster eller hva, jeg vet ikke, men jeg tror NRK, altså du har reisebudsjett, det er dietpenger, det er flyreise, det er masse greier, hotell. Og det finnes, jeg tror det er journalister som hører på her nå, kan få innsyn i, fordi det er jo reiseregninger, tror jeg du kan få innsyn i NRK og alt mulig sånt, så det er bare dundreløst det. Ja, kjempebra. Wow, det var en
Men ja. Altså, nå ble det, nå la vi inn en del prat mellom tema, ja. Som da var EØS-midlene. Det ble langen der. Spørsmålet. Ja, jeg gikk litt på en ordentlig digresjon. Ja, ja. Ja, det må du det. Men spørsmålet står seg selv egentlig. Ja, kjør. For nå, ja. Vi snakket om først om Malta, det er et lite land, de har ikke fått så mye penger. Det landet som har fått mest EØS-midler, det er Polen. Åja. Ja, Polen. Altså det her gis til land stort sett i Østeuropa, og Polen er jo et ganske stort land, 40 millioner innbyggere, tror jeg. Og jævlig bra med Polen nå, har du sett liksom på det forsvarsmobilisering de har nå? De er helt sinnssykt militære. Ja, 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 de gjør det sterkt, de altså. Ja. Og tenkte, de har jo virkelig satt igjen resten av Europa på mye måter. Jeg tror Polen er rikere land på en måte enn Italia og Spania, eller cirka på samme nivå da. Ja. Men de har likevel fått cirka 2 milliarder euro fra Norge siden år 2000 i denne her EØS-middelordningen. Ikke rart at Polen har fete jagerfly. Jeg har vært på et polsk slott som har blitt restaurert av Norge. Ja. Så ja, det var ikke den dummeste saken, det ble i alle fall et liksom, turistattraksjon. Ja. Men spørsmålet er, hva heter hovedstaden i Polen? Ja, det er da altså første spørsmål i denne runden med påskenøtter, altså den øverste linjen i skjemaet. Det er da hovedstaden i Polen. 8 bokstaver, og polske navn er jo typisk litt vanskelig å stave, men du trenger da egentlig bare første bokstaven som går inn i løsordet vi skal til slutt. Forbokstaven i hvert svar nedover i loddrett første kolonne utgjør altså dagens løsningsord, så du sender til meg eller Are på Instagram, sløseriombudsmannen på Instagram, eller Wolfgang V. Køtt, når du begynner å få løsningsordet. Så det bør være mulig å greie selv bare med to selv med to riktige, så skal du kunne greie løsningsordet, tror jeg, i dag, altså. Det er mulig, ja. Ok, så da har